Da vendte vi om her i formiddag. Så falt mine øyne på de tre herremennene som sitter der. Og så viska jeg til Leif her. Juryen er på plass. Og så går jeg og hilser på dem, og så sier jeg det. Så sier Steinar og det gjorde godt. Nei, vi er forbedre. Og det er flott. Og får dere være forbedre her i formiddag når jeg står her i predikstolen. Jeg kom også til å tenke på en opplevelse Egil og meg hadde i Sverige for en god del år siden. Det er en by i Sverige som heter Kumla, ligger ikke så langt fra Örebro. Og der hadde Helgesforbundet sitt hovedsete. Og vi var kalt der til forsamlingen for å ha 14 dagers møter. Og kommer til første møte og sitter på plattforma sammen med han som var forstander, Kurt Bråge. Han sitter ytterst slik, og så sitter jeg, og så sitter Egil. Og så er han så elskverdig at han hvisker og sier, i kveld er det mange predikanter og misjonærer til stede. Og så begynte han å nevne opp. Jeg tror dere er 18 stykken. Å, gode Gud, tenkte jeg. Og så skal dette gå. Så vurderte jeg om jeg skulle si det til Egil eller ei. Så sa Egil, i dag må du tale godt. For juryen består av 18 stykker her i formen. Hva er det du sier, sa han? Det skal være predikanter og forstander og pastorer og misjonærer. De skal være 18 stykker. Og så sier gode Gud, sa Egil, hvordan skal dette gå? Og det var jo jeg driver og hetser med et ord spennende, for alt er så spennende i dag. Men det ble virkelig litt spennende for oss. Og så kan jeg jo si det, vi kom gjennom de 14 dagene med livet i behold. Og alle disse her, det var gudfryktige, frelste mennesker. De var med og ba og sto sammen med oss. Og det vet jeg de og alle dere andre er med om. Så vi opplevde jo åpningen i går kveld og merket Herrens nærhet. Så langt kan jeg si at det skjedde ting her i møtet i går som jeg vil karakterisere det slik som er nesten utrolig, uten at jeg kan røpe hva det var og er. Så Herren virker, og han vil også virke i dag, i mitt og i deres alles hjerter. Og jeg vil gjerne dere be til Gud for meg, og jeg skal være med og dele Guds ord med dere her i formiddag. Og emnet er helliggjørelse. Og det tror jeg er et meget aktuelt emne. Noe som vi tutes ørene fulle av i dag, det er ikke så nøye. Er ikke Gud kjærlig? Og så fremstilles Gud som om han var en gammel, snill, nærmest senil bestefar, som ikke er så nøye med ting som skjer og handlinger og slike ting. Men Gud er så nøye som han har sagt i sitt ord. Så det er et meget aktuelt emne. Et emne som blir forkynt, skjønt det har en stor plass i det nytestamentet. Og da hadde jeg lyst til å ta utgangspunktet fra Hebreerne 12, 14. Og her skal vi lese hva det står. Hebreerne 12, 14. Hebreerne 12, 14. Det er kanskje litt grann å tenke på og tenke over.
Vi får gå til apostlenes gjerninger, og så får vi lese, og der jeg blir alltid så veldig grepet av Peter, denne feige uslingen, som falt så dypt at han til og med svor på at han ikke kjente Jesus, og han var så nedlaten at han sa, til for en enkelt tjeneste pike så vågde han ikke å bekjenne at han kjente Jesus. Dette mennesket, nei, langt ifra, jeg kjenner ikke han. Og han gikk så langt at han svor på det. Og så kjenner vi den flotte beretningen. Jesus så på han. Og hans blikk var nok til at han brister i gråt. Og så fikk han også en ekstra hilsen etter oppstandelsen. Gå og hils Peter. Halleluja. Så møter vi Peter på pinsefestens dag. En annen person. Modig og djerv. Som han aldri hadde vært før. Slik var han da. Og så følger vi han ut igjennom i apostlenes gjerninger, og likedan i det brevet han fikk skrive. Og da skal vi ta og lese her. Først fra Tessalonikerne leser vi fra første Tessalonikerbrev. Og der leser vi fra det fjerde kapittel, og der leser vi vers 3. Jeg ser flere har penner og har noe å notere, og det kan du gjerne notere. Og for øvrig så kan du finne disse skriftstedene her i Bibelordboka, som er innunder helliggjørelse. Men her leser vi da fra 1. Tessalonikerne 4, 3 og 7. For dette er Guds vilje, deres helliggjørelse. Hold dere borte fra hor. Går vi til vers 7 i samme kapittel. For Gud kalte oss ikke til urenhet, men til helliggjørelse. Hvem var det dette ble skrevet til? Det var til Guds folk i Tessalonika. Ikke til de verslige og ufrelste, men til de hellige i Tessalonika ble dette brevet skrevet. Og så ble dette anbefalt og sagt hva de skulle gjøre og hva de ikke skulle gjøre. Skal vi gå til det andre Tessalonikerne 2, 13? Så hør. Men for dere brødre som er elsket av Herren, for deres skyld vil vi skylder vi alltid å takke Gud, fordi han fra begynnelsen har utvalgt eder til frelse ved åndens helliggjørelse og ved tro på sannheten. Møter vi det igjen? Skal vi så gå til Peters brev, det første kapittel? Og der skal vi lese Peters første brev fra det første kapittel. Og der leser vi det andre verset. Vi kan lese både vers 1 og 2, første Peters brev, første kapittel, og vers 1 og 2. Peter, Jesu Kristi apostel, til de utvalgte, de som er utlendinger og er spredt omkring i Pontus, Galatia, Kappadokia, Asia og Bithynia. Utvalgt etter Gud Faders forutvitende i åndens helliggjørelse. Til lydighet og til å bli renset med Jesu Kristi blod. Nåde og fred være med eder i rikt mål. Klar oppfordring. Noe som vi slipper å streve oss til. Men noe som vi kan ta imot i hvile og i tro.
Når jeg var ganske nyfrelst, så var det sånn en trend som de ofte brukte. Du må be deg igjennom. Og jeg husker Egil og meg, vi samtalte mye om dette. Og det er jo klart at vi vurderte hverandre, vi kjente hverandre både fra svake og dårlige sider og til gode og sterke sider. Og så var det en morgen vi satt og leste Bibelen, og så var vi innom disse her ting. Så sa jeg, Egil, jeg tror du kan den kunsten å be deg igjennom. Og mener du, sa han? Jo, sa jeg, du kan knele ned, og så kan du ligge der på dine kne og be, og plutselig så er det som noe brister inni der, og tårefloden fløt, og han kunne udøse sitt hjerte for Herren over, hvis vi var alene da og hadde tid, og det var anledning å be til Gud. Han kunne ligge der og udøse sitt hjerte, og så over, så kunne han senke skuldrene, det jeg bruker mine ord, og hvile. Og så kunne jeg si, ja vel, nå har du bedt deg igjennom. Jeg hadde så fryktelig vanskelig for det. Og så finner jeg ut en dag. Jeg får forsøke å hvile meg igjennom. Legge seg med all sin tyngde på Herrens nåde og miskunnhet. Og si, Herre, du vet alt, Herre. Og du vet at jeg har deg kjær. Nå sier ikke jeg det er uriktig å be seg gjennom og kjempe seg gjennom. Det får hver enkelt gjøre hva det er, hva det ligger naturlig for deg å gjøre. Og så vil jeg si til deg, du som ikke klarer det, så får du forsøke den veien jeg har prøvd og hvilt meg gjennom til velsignelse, til herlighet. Efeserne 1:4. Efeserbrevet, 1. kapittel og for vers 4. For i ham har han utvalgt oss før verdens grunnvoll ble lagt, for at vi skulle være hellige og ulastelige for hans åsyn. Vi har mål og stevne mot. Vi løper på en rennebane. Vårt mål er ikke nådd. Leif var til stede. Esther var til stede, eller om jeg tror Esther faktisk alt var bort litt, men i hvert fall var Leif til stede, og Egils gutt Arvid og meg, vi var til stede. Og Leif sto ved senga til Egil, og så sang. Og når han var ferdig med å synge, så sier Egil, amen, høyt og tydelig. Det var hans siste ord. Og jeg satt og holdt han i den hånda. Egil hadde sånn et kraftig håndtrykk. Og han holdt hardt i min hånd, og jeg holdt hardt i hans hånd. Og så opplevde jeg som kraften ble borte. Og så var det lenger ikke noe hold. Så var han over. Men jeg husker vi sa til hverandre, løpet er fullendt. Legene og sykepleierskene på sykehuset, de gråt så tårene haglet, og det er ikke så ofte at legene gråter. Vi traff en dame her, hun hadde vært til undersøkelse, så spurte vi Jenny og hun gikk det. Det var så grusom at legen gråt. Det er sjeldent han gjør. Men i hvert fall omkring Egils sykeleie og seng, det har grått både leger og sykepleiersker.
Det våger jeg å si. Han levde i helliggjørelse. Står for meg som et eksempel. Og en stor nåde fra Gud at jeg fikk være sammen med Egil alle disse år. Og visste, ikke svik i hans ånd. Jeg sier ikke han ikke var feilfri for. Han hadde feil, han var et menneske, jeg visste. Men han levde i helliggjørelse. Og hadde dette klart for seg. Et hellig liv. Gud gi brødre og søstre. Jeg klarer det i all enkelhet og all skrøpelighet, men håper i hvert fall at du har fått noen skriftsteder som du kan grunne på og lese, og ha klart for det. Rettferdiggjort er vi i Kristus, satt i himmelen, men han ønsker ikke å bare være der, han ønsker også å være i oss, her på denne jord, så vi skal få være hans vitner. Hyggelig å se så mange ungdommer sammen med oss her i formiddag, og ellers vi som er eldre og gråhåret, godt å være sammen, alle sammen. Og nå skal vi be Gud at han skal gi oss noen møter, resten av samvær, og gi nåde til Kurt som skal ha bibeltime den neste, at det må stige. Vi hadde en predikant i Oslo. Han hadde fellesmøten i Kristiansand, og jeg husker det som det sendte i går, Egil og meg hadde møte på Byrmo, og vi skyndte oss hjem fra Byrmo til å nå kveldsmøte i domkirka. Og så gikk Albert Robinson på talerstolen i den store domkirka i Kristiansand, og så satt Bjarne Sløgedal, den landskjente organisten, så sa han, du organist han med for duren det. Og så fikk vi høre en det, og så begynte Robinson å stemme i. La bølgen, o Gud, nå meg. La bølgen, o Gud, nå meg. La vekkelsens bølge gå over min sjel. La bølgen, o Gud, nå meg. Og så ønsket han at hele forsamlingen skulle stemme i det. Og da kan tro det var en atmosfære. Og jeg tenkte på det i går. Måtte bølgen nå oss alle sammen. Og den måtte stige, så når vi kom herfra, så var det ikke bare inspirasjon, men forvandling i det resultatet av inspirasjon. Gud signe oss alle. Amen. Har vi tid til å synge det der verset som jeg siterte? Hengi deg helt til Jesus. Kan du det? Hjelp meg litt. Kan du, Anne, svære litt? Ja? Hengi deg helt til Jesus, selv vil han helt til deg. Thank you.
snart må, vil du komme frem her og takke Gud.